Smak av gress och ku. Vad kan det sammanlignas med? Hvis jeg ser det, så smaker ikke gresset veldig mye. Nei. Og vi klarer ikke å nyttiggjøre oss av gresset. Nei. Så derfor har vi ku. Som da kan gå og spise dette her. Mm. Og så kan du spise det her. Mm. Det her er noe helt annet. Ja. Og så er det her, han helt annen smak. Og så har vi her. Ikke sant? Det er jo så mye. Ja. Og det som da, er jo at den kua, den tar dette. Og så lager den til en helt egen smak. Akkurat som vin. Ikke sant? Som vindruer, de gror jo da i kark, eller i leire, eller i skifer, eller i... Mye urin, altså. Ja. Men, sånn at dette blir til sammen, da melk. Ja, okay. Så det er på en måte litt som terroir i vin? Ja, det er som terroir i vin. Og, altså, hadde dette vært Frankrike, så hadde dette vært kjent som den store Glomma. Det Glomma terroiret. Ja, dette er den høyeste beskattet av melka i Norge. Jeg tror jeg hadde ikke fått bedre melk, altså. De sier at jern er best på kuen, men det er bare tull. Det her er på Romerike. Ja. Jeg prøver ikke kua lager best melk. Mjølka smaker forskjellig fra ku til ku på min gård, men også fra gård til gård hvor i Norge du er. Og det avhenger av jordsmonn, men også hvilken plante kua spiser mest av. Og da får vi forskjellig smak på mjølka umiddelbart. Så hvis du som menneske, som mor, tenker på når du ammet ditt barn, så var det noe som barnet ikke likte eller tålte, da skreik det barnet med en gang. Det var uttrykk for at det er veldig forskjell på hva du spiser. Og sånn er det med kua. Og du smaker det på mjølka umiddelbart. Og din melk smaker bedre her enn der borte, eller er det bare forskjellig? Det er forskjellig. Kumjølk smaker jo forskjellig fra gård til gård, og noen favoriserer det ene og det andre. Min mjølk smaker mye urter og blomster, fordi det er mye urter og blomster på gården min. Jeg har lyst på litt melk, Henrik. Jeg også. Det er ikke vetegress det her. Nei, det her er grønt. Floralt, altså. Ja, floralt, ja. Jeg tror det er sånn majblomst. Eller majbjelle. Eller klokke, eller hva? Ja, ja. Eller... Fjellglesja. Å, fin fylde, da. Mm. Ja, ja, ja. Det der.